Hei, jeg heter Øyvind, og jeg skal snakke om noe som heter Finatra, som da er The Fast Testable Scala Services Framework That Powers Twitter. Og det er deres ord. Sånn, altså jeg har ikke bekreftet hvor raskt og testable det er, men jeg skal snakke litt om hvordan man bruker det, da, og hvordan, litt hvordan det ser ut. Så ja. Finatra, det er et open source prosjekt fra Twitter for å bygge REST-apier med Scala. Og det bygger på topp av noe som heter Finagle, og over noe som heter Twitter Server, som er en sånn template som Twitter bruker da, for å bygge serverne sine. Og så har det også noe som heter Twitter Util, som er at det er en del sånn hjelpe, en del sånn, hva skal jeg si, ja, del tools da, for Scala. Så da skal jeg vise hvor enkelt man kan sette opp en Finatra server lokalt. Og det er ikke verre enn å bare ha en SPT-fil i prosjektet ditt, hvor du bare legger til den dependencyen der. Og så da kjører, og så må du også lage en klasse med, som extender noe som heter HTTP-server. Og det er veldig likt som hvis noen har brukt Scalatra, så er det på en måte sånn som den Scalatra bootstrap-klassen da, når man bruker Scalatra. Og når du har satt opp det her, så er det bare å kjøre SPT-run, og da har du en server som står lokalt og kjører, og ja, ikke gjør noe, men den står og kjører da. Så hvis du skal få den til å gjøre noe, så må du definere noe som heter kontrollere, som er en klasse som Finatra har. Og det er jo da der man definerer rutene sine. Og rutene i Finatra, de er definert med sånn vanlig Sinatra-stil. Så de skal da bestå av en HTTP-metode, en URL, eller en del av en URL, et mønster, og en callback-funksjon. Så når det da gjøres HTTP-kall med Finatra, så vil den da skanne alle kontrollerne i den rekkefølgen jeg har lagt til, og så finne første ruten som matcher den URL-en du har gitt. Da. Og HTTP-requests i Finatra, det kan man, eller det skal man, eller man burde bygge det som sånn custom request case classes. Så jeg kan vise at, kanskje, det er å vise hvordan en sånn request ser ut da. Så går vi inn her, så er det her hvordan en request ser ut. Så du definerer de da, på dette viset her. Med sånne annotators som sier om det er route params eller query params. Og du kan også putte case classes inni requesten, som sier hvilket format den da vil ha en bodyen på. Ja, og de annotasjonene som følger med, det er da route params, query params, form params og header. Men man kan også lage egne. Ja, så da skal vi se. Har jeg laget et sånt lite Finatra-prosjekt? Så da kan vi først se på kontrolleren da. Så er det jo, her har du da en veldig den simpleste formen for requests. Så hvis du da i denne hovedklassen ja, med kun ja, fuck it, jeg bare viser det. Så vent.
Ja, for nå kjørte jeg da serveren. Og da ser du at det her er da alle rutene som jeg har som jeg da har lagt til i kontrolleren min. Og da skal de fungere da. Så der sendte jeg en ruteparameter, så den skjønte at det var en ruteparameter, fordi at jeg har sagt i have definitely requesten min at det er en route param. Og det som er litt kult er at jeg vet ikke om du kan se deg i kontrolleren. Du ser her, så har du en ja, så var det da den her jeg kalte get some route. Det er ikke en gjør jo ikke så mye, men da har jeg sagt at at den skal ta imot en request av typen get some route. Som da er denne case-klassen her. Som da har to felter. Det er jo den som heter original, og det er jo faktisk requesten. Og så er det en ruteparameter som heter someRouteParam, som er en streng. Og da kan du se i kontrolleren at da har du tilgang. Ja, da har du tilgang til den ruteparameteren som et felt. I stedet for sånn som man ofte så skriver du params, og så skriver du faktisk inn en streng som en nøkkel, men her så er det initialisert til en case class da. Og så en annen fordel er jo at du får at du kan ha litt sånn typesikkerhet på det du sender inn. Så for eksempel har jeg her en som er kalt get statement. Hvor jeg da skal hente statements fra en database hvor jeg bare har lagt inn masse meningsløse statements. Hvor alle har en ID, som da er et nummer. Og så sier jeg, og den har jeg da definert her til å være en long. Så hvis jeg kjører her og prøver å for eksempel finne statement 15, så får jeg da tilbake statement 15. Hvis jeg prøver å finne statement hei, da vil jeg få en feil som forteller at hei ikke er en valid long. Og det funker også. Og det som er litt kult er at den også kan matche bodyen din på egendefinerte klasser. Så her har jeg da definert hva jeg har lyst til å kunne sende inn hvis jeg har lyst til å lage en ny statement da. Så da har jeg, skal vi se, en put request der. Og jeg da putter inn en ny statement. Og så sender jeg inn den. Og det er ok, og det går fint. Hvis jeg nå prøver å for eksempel bare fjerne den, så skal det ikke stå author, men auto, som da er feil. Da vil jeg få en feilmelding som også forteller meg hvorfor det er feil. Og den feilmeldingen har jeg ikke definert selv. Det er noe som følger med. Skal vi se. Det er mer kult, så de nei, jeg tror jeg går videre. Skal vi se. Ja. Og så er det en annen kul ting med Finatra, det er at det har noe som heter filtre. Så alle requests man sender, det går gjennom filtre. Så da kan det bli brukt for sånn tilgangskontroll, for å sette headers, samle statistikk, og mye mer. Og da er det da, man har da noe som heter globale filtre, som gjelder da alle requests som går til serveren, så skal man sette per controller-filtre, og per route-filters, som man setter på enkelte ruter. Så hvis jeg da, skal vi se. Hvis jeg da går inn i koden her,
og så går jeg på hovedklassen, så har jeg da laget et filter som jeg har kalt for user filter. Hvis jeg da setter på den, så jeg kan først vise uten den, forresten. Nei, faktisk, jeg viser. Gjør sånn. Og så, ja, nå har jeg satt på et filter som heter user filter, så nå går alle requests må gjennom det filteret. Hvis jeg nå prøver å da å finne, kalle den her, som route. Nei, jeg må. Så fikk jeg unauthorized, fordi jeg ikke er en registrert bruker. Og de filterne, de er ikke så, de er ganske enkle å lage, egentlig. De ser slik ut, og det er en veldig fast oppskrift. Men det som jeg har gjort her, da, er at jeg har sagt at hvis requesten ikke har en cookie med bruker i det, så får du da en unauthorized exception. Så hvis jeg da går inn igjen og så legger til en cookie. Sånn. Og så trykker jeg på send. Så går det gjennom. Og så kan du også da sette filtret på enkelte ruter også. Så da har jeg her et endepunkt som krever super user egenskaper for å kunne bruke. Så da prøver å kalle den. Så vil jeg også få en authorized, fordi at jeg nå kun er en bruker, ikke en superbruker. Så da må jeg i tillegg være superbruker over bruker for å få lov til å bruke den. Skal vi se. Jipp. Er det fortsatt feil? Nei, så har vi sett. Og da fikk jeg det syvende Fibonacci-tallet. Skal vi se. Så det var filteret. Og så er det også exception mapping. Det er en ganske bra. Jeg synes det er ganske bra sånn exception mapping, hvordan man mapper mellom exceptions og til HTTP responses i Finatra. Og den kommer også da med et par sånn typiske da, sånn som JSON parse exception og case class mapping exception. Og det dekker jo ikke alt, så man må jo lage sine egne. Så hvis du da har lyst til å legge til en, her kan du vise da. Hvis jeg nå prøver å hente en statement som ikke finnes, så får jeg da en internal server error. Det vil du helst ikke ha. Skal vi se, det var da en not found exception. Så da har jeg nemlig laget en egen exception mapper for not found exception. Og de ser sånn ut, så de er ganske simple. Og så bare legger du det til i den main-klassen.
Sånn. Skal se der nå. Skal vi se. Så fikk jeg nå en unauthorized, en 401, i stedet for at det kommer en internal server error. Så da vet man jo litt mer hva som er årsaken. Og det var det. Det var alt jeg rakk å komme med.